Favor and Fnatic from a fourth get themselves the round. Det har ingenting å si på hvor gamle gaming for alle sammen. Jeg har med Marius, som sitter her, som min høyre hånd. Så vi skal satte igjen her, vi skal knuse han i mot spillet. Så jeg og noen andre youtuberer ble invitert av Elkjøp til deres nye gaming-konsept, som går ut på å ha en seksjon i butikken som kun omhandler gaming. Vi inviterte våre seere til et stort meetup og en stor gaming-turnering. Så for å oppsummere det her enkelt og greit, så Elkjøp sitt nye gaming-konsept rett og slett fantastisk.